Min navn er Alexander Nilsen. Jeg er fra Bergen, og jeg er elektriker. Jeg er her fordi at jeg har lyst til å prøve noe helt nytt. Så har jeg flere venner og familiemedlemmer som prøver å presse det på meg ganske lenge. Så er jeg ganske glad i å prøve nye ting og utfordre meg selv litt. Kurset har vært helt fantastisk. Vi hadde Nils som lærer, og han har vært rolig, tålmodig og ekstremt flink å lære oss opp. Jeg tror ikke vi ser noen praktiserte fagemåpning. Alt har egentlig vært helt nylig. Instruktøren er veldig snill og veldig flink. Flink å roe oss ned, og litt stresset, og flink å hjelpe oss i luften. Det har egentlig vært helt fantastisk. Å beskrive fagemobbing er egentlig helt umulig. Det er ikke noe som kan beskrive det. Det må bare oppleves, og det er helt fantastisk. Jeg ville anbefalt andre å gjøre det. Ja, helt klart. Men ikke presset noen. Det skal være et eget valg.